Ser du etter ei fin og praktisk leilighet i Kristiansund? Da har vi nå en kjempefin mulighet på Nordlandet. I Kvennberggata 31 selges det nå ei pen treroms i høg første etasje med to verandaer og utsikt mot havna. Leiligheten ligger sentralt på Nordlandet, og innendørs finner vi ei lys og fin stue med vedovn samt plass til spisebord. Det flotte kjøkkenet har flis over benken, integrert oppvaskmaskin, kjøl og fryseskap. Komfyr medfølge i handelen. Badet er fint og flislagt med varmekabler i gulvet, dusjnisje, pen hvit innredning og servant. Det er totalt to soverom, og begge har utgang til hver sin veranda. Det er også en praktisk entré med plass til klær og sko, felles trappeoppgang og flott utsikt mot havna fra den ene verandaen. Herfra er det kort vei til blant annet barnehage, skoler, butikk og fotballbane. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller på espen.bugge.larsen@dnbeiendom.no.